Hurra for deg som fyller ditt år, og deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg, vi står og ser nå, vi vil marsjere. Bukken ikke neier, snu oss omkring, danser for deg med hopp og spett og spring. Greie hjerte, alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Klem! Sånn må du da.